Jeg spiser ikke kjøtt. Jeg spiser ikke kjøtt. Hun jobber ikke i dag. Hun jobber ikke i dag. Vi forstår ikke oppgaven. Vi forstår ikke oppgaven. Han kommer ikke i morgen. Han kommer ikke i morgen. Jeg snakker ikke tysk. Jeg snakker ikke tysk. De bor ikke i Oslo. De bor ikke i Oslo. Hun liker ikke kaffe. Hun liker ikke kaffe. Jeg har ikke tid nå. Jeg har ikke tid nå. Vi ser ikke filmen i kveld. Vi ser ikke filmen i kveld. Han kjøper ikke bilen. Han kjøper ikke bilen. Jeg leser ikke avisen hver dag. Jeg leser ikke avisen hver dag. Hun ringer ikke meg lenger. Hun ringer ikke meg lenger. Vi drikker ikke alkohol. Vi drikker ikke alkohol. Jeg spiller ikke fotball. Jeg spiller ikke fotball. Han hører ikke musikken. Han hører ikke musikken. Jeg skriver ikke e-poster om kvelden. Jeg skriver ikke e-poster om kvelden. Hun forstår ikke norsk ennå. Hun forstår ikke norsk ennå. Vi reiser ikke i år. Vi reiser ikke i år. Jeg husker ikke navnet ditt. Jeg husker ikke navnet ditt. Han trener ikke i dag. Han trener ikke i dag. Jeg ser ikke TV om morgenen. Jeg ser ikke TV om morgenen. Hun jobber ikke hjemme. Hun jobber ikke hjemme. Vi lager ikke middag i dag. Vi lager ikke middag i dag. Jeg kjører ikke bil. Jeg kjører ikke bil. Han snakker ikke mye. Han snakker ikke mye. Jeg har ingen bil. Jeg har ingen bil. Hun har ingen søsken. Hun har ingen søsken. Vi har ingen problemer. Vi har ingen problemer. Han har ingen penger. Han har ingen penger. Jeg ser ingen mennesker her. Jeg ser ingen mennesker her. Hun har ingen ideer. Hun har ingen ideer. Vi har ingen planer i dag. Vi har ingen planer i dag. Han har ingen jobb. Han har ingen jobb. Jeg har ingen spørsmål. Jeg har ingen spørsmål. Hun har ingen erfaring. Hun har ingen erfaring. Jeg har ikke noe sukker. Jeg har ikke noe sukker. Vi har ikke noe brød hjemme. Vi har ikke noe brød hjemme. Han har ikke noe arbeid i dag. Han har ikke noe arbeid i dag. Jeg kjøpte ikke noe i butikken. Jeg kjøpte ikke noe i butikken. Hun sa ikke noe i møte. Hun sa ikke noe i møte. Jeg har ikke noen venner her. Jeg har ikke noen venner her. Vi har ikke noen problemer nå. Vi har ikke noen problemer nå. Han har ikke noen spørsmål. Han har ikke noen spørsmål. Jeg kjenner ikke noen her. Jeg kjenner ikke noen her. Hun inviterte ikke noen til festen. Hun inviterte ikke noen til festen. Vi fant ingen løsning. Vi fant ingen løsning. Det er ingen kaffe igjen. Det er ingen kaffe igjen. Jeg har ingen tid i dag. Jeg har ingen tid i dag. Det er ingen butikker åpne. Det er ingen butikker åpne. Jeg fikk ingen svar. Jeg fikk ingen svar.